Hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny video. Så her er tingen. Jeg gikk VG1, jeg gikk VG2, sånn som man gjør. Jeg hadde uansett planlagt å ta et friår etter videregående. Men sånn situasjonen ble, så var det egentlig bare bedre for meg personlig å ta det friåret etter VG2, og heller komme tilbake igjen og gjøre VG3 etterpå. Så det var det jeg gjorde, og det året var egentlig ganske awesome. Jeg lagde massevis av videoer, jeg lagde min største narrative serie så langt, og var egentlig bare veldig aktiv med alle mine personlige prosjekter, var veldig sosial. Det var egentlig bare et år i livet mitt der jeg for en gangs skyld kunne gjøre hva faen jeg ville. Jeg streamet veldig masse, i perioder i hvert fall. Og det var generelt sett bare et veldig bra år, men det året ble ferdig, og jeg måtte gå tilbake igjen til videregående, samme skolen, bla bla, 9 klasse, og bare basically ta igjen det jeg hadde misset. Nå har jeg gjort det, nå er jeg endelig ferdig på videregående, og det her er en vlogg jeg filmet fra da jeg kom hjem fra graduation av videregående basically, og her er mine tanker etter det. Da, folkens, er jeg akkurat tilbake fra min aller siste dag på videregående. Ferdig på VG3 nå. Det var avslutning, det er derfor jeg ser litt mer fancy ut enn vanlig, kanskje. Det føles veldig, veldig rart ut. Jeg har egentlig ingen plan med den vloggen her. Jeg kan enda bare komme på noe nettopp at jeg burde sikkert filme der. Det er jo en viktig dag, så jeg føler at jeg vil dokumentere det på den måten. Har ikke så stor plan utover det, men jeg lagde jo en lignende video for rundt et år siden på det punktet her. Eller det blir vel egentlig snart 2 år, jeg vet ikke. Tid, matte, beregning, I don't know. Der var ikke skolen min. Jeg er ferdig med VG2. Ok, nice. Jeg slutter. Bokstavlig talt, jeg slutter på skolen nå. Woo! Endelig! Det var jo en video der jeg nettopp var ferdig på VG2. Hadde holdt ut så vidt VG2, gledde meg til å slutte i flere måneder egentlig. Det var jo ikke planen. Planen var jo heller at det året her, som jeg har gått på VG3, det var det som skulle være friåret mitt. Men på grunn av sånn situasjonen utviklet seg, så var det valgt til at jeg ville ikke gå over den klassen der i et år til. Så jeg tenkte, vet du hva, jeg tar friåret nå, og så kommer vi tilbake igjen et år senere til samme skole, hele pakka, men med 9 klasse, og så gjør jeg ferdig videregående da, som jeg nå nettopp har gjort. Jeg vil innrømme nå når jeg ser tilbake på det. Var jeg sånn litt dramatisk om det? Jeg vil si på noen måter ja, men jeg husker hvor genuint jeg følte på de tingene der og da at jeg bryr meg på en måte ikke. Det var liksom, det var bare sånn det var, I guess. Jeg føler at sånn, jeg har mer ro i sjela mi nå, om folk skjønner hva jeg mener. Det føles veldig komplett ut på en måte, at jeg endelig er ferdig nå. Men på mange måter når jeg gikk fra skolen den dagen, det var min siste dag på videregående, sånn egentlig. Å gå tilbake dit nå etter friåret mitt, det føltes kan bare ut som å ta igjen noe som allerede var over. Mitt kull var ikke der lenger, ikke for i klassen. Alle andre kjente seg på andre skoler og sånt, og var jo ferdig for det meste, ikke sant, med videregående. Begynte å flytte og hele pakka, og jeg har allerede hatt russetida mi og hele pakka, så det føltes kan bare ut som å ta igjen noe som egentlig burde vært over. Det føltes ut som om main questen var VG1 og VG2, så føltes det å komme tilbake igjen og ta VG3 noe ut som en sånn jævla DLC eller noe sånt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det på en god måte. Nei, jeg vet ikke. Jeg følte bare at jeg ville i hvert fall filme der. Det var en veldig fin avslutning. Fine taler som holdt av rektor og lærere. Vi var i auditoriet først, fikk vitnemål og shit. Vi var på klasserommet, spiste litt mat der. Vi fikk ikke lov av større arrangement enn det på grunn av covid og så videre, men det var greit nok for meg egentlig. At ikke det var så big deal. Jeg gikk rundt på hele vigget når vi på en måte var ferdig med det offisielle. Jeg gikk rundt i så å si alle områder jeg har oppholdt meg i de 3 årene, og på en måte bare så på dem, I guess, en siste gang. Det var liksom bare sånn stille, rolig stemning, og jeg vet ikke om jeg ville sagt emosjonelt akkurat, men det var litt sånn, det var en følelse av fred og fullstendighet inni meg, men samtidig så er det litt en følelse av tomhet, om det er mening. Dere lurer kanskje på hva som skjer nå. Det som skjer er at jeg tenker å bare jobbe, eller begynne å søke jobb nå veldig snart. Fått tatt lappen endelig, det gjør jeg sikkert i løpet av sommeren, forhåpentligvis. Jobbe i cirka et år, spare opp litt penger, og etter det så er i hvert fall planen å flytte til Oslo, ta utdanning og sånt der, etc. Her er forresten vitnemålet mitt. Vi fikk ha en fancy ass rose her. Er det confidential å vise vitnemålet på en video på den måten her? Spiller det noen rolle? Jeg vet ikke. Vel, her er det i hvert fall. Jeg får blur ut hvis det er noen informasjon som ikke burde vise oss her. Jeg er sånn ganske fornøyd egentlig med karakterene mine. Jeg har jobbet ganske hardt for dem, og ja. Jeg føler egentlig at alle fagene endte på en konkluderende måte. Unntatt matte, yes, men jeg vet ikke hva jeg kunne forvente i matte. Det er egentlig et mirakel at jeg ikke strøyk i matte, fordi at jeg har dyskalkuli som faen. Men alle andre fag var egentlig helt greit, og jeg føler at karakteren reflekterer arbeidet, på en måte. Jeg vil ikke dra den videoen her ut alt for lenge, men jeg fikk i hvert fall dokumentert den dagen her. Ikke når jeg faktisk var på skolen, men med en gang jeg kom hjem i hvert fall. Sagt litt følelsene jeg har her og nå. Det blir kanskje interessant å se tilbake på når jeg er fuckings 30 år, eller whatever. Har et mer stabilt liv, sikkert ferdig med all utdanning
Har han bra jobb? Økonomisk stabil, forhåpentligvis? Familie, kanskje? I don't know, hvem faen vet? Jeg vet virkelig ikke. Vi får se hvor livet mitt leder han, men det er jo det den playlisten her er. Vintervlogs-playlisten, det er jo det ekte livet til Nikolai Winther, for å si det på den måten. Når jeg gikk rundt i alle de rommene på skolen en siste gang, det var liksom bare flashbacks fra alt jeg opplevde der egentlig. Både gode ting og dårlige ting. Men jeg merker det at det er bare sånn, whatever. Både det som var bra, både det som var dårlig. Sånn. Det som har skjedd og skjedd, og nå bare går livet mitt videre. Jeg er ferdig med den delen her av livet mitt, så I guess til slutt så endte det opp med ikke bare spille så stor rolle. Eller på en måte gjør det, men samtidig ikke. Barneskolen, ungdomsskolen, videregående er nå ferdig. Grunnskolen er ferdig for meg. Så I guess det her livet virkelig startet. Det er masse minner å tenke tilbake på. Masse som skjedde her har certainly ikke gått fort. Det året her har gått fort og overraskende fort, så det er jeg glad for egentlig. Men hele tingen å tenke tilbake på det føles jo ut som flere livstider liksom. Det er jo sånn 14-13 år til sammen, men jeg er klar til å gå videre. Som det er sagt, takk for at dere så på. Trykk abonner og bli med i Vinterarmeen i dag. Og så snakkes vi i neste stream eller video.